Aspaker. Gårsdagens debatt om petroleumsloven tok en interessant vending da representantene Arnesen og Strøm kom med sine dårlig skjulte hjertesukk om partier som den ene dagen er for ringvirkninger, og den neste dagen går imot å gi industrien tilgang til nye lovende havområder. Jeg forstår dette som en kritikk av regjeringspartnerne SV og Senterpartiet, og stor frustrasjon over at Arbeiderpartiet satt sjakkmatt i det viktige spørsmålet knyttet til åpning av nye områder utenfor Lofoten, Vesterålen og Senja. Barentshavet derimot har SV og Senterpartiet paradoksalt nok sagt ja til, og samme to partier har gitt klarsignal til å forlate bestemmelser om nullutslipp. Det er vanskelig å se logikken i sånne politiske manøvre. Ved behandling av den første forvaltningsplanen for Lofoten og Barentshavet ble det skapt et klart inntrykk av at planperioden skulle benyttes til datainnsamling for å gi Stortinget et beslutningsgrunnlag man trengte for å gå videre med en konsekvensutredning av sokkelområdene utenfor Nordre Nordland og Sør-Troms. Når vi så vet hvordan saken utviklet seg til en kamp på liv og død innad i regjeringen foran stortingsvalget 2009, visste vi at løpet i realiteten var kjørt. Arbeiderpartiet offret konsekvensutredninger og har i realiteten utsatt en sårt tiltrengt aktivitetsvekst i en region preget av stagnasjon og tilbakegang. Det tror jeg velgerne i regionen har merket seg. Høyre mener tiden er overmoden for å komme i gang med en fullverdig konsekvensutredning for områdene utenfor Lofoten, Vesterålen og Senja. Dette er helt i tråd med lokalpolitiske vedtak der motstanderne er havnet i mindretall. Høyre har lyttet til lokale politikere og leverandørindustrien som ser spennende muligheter for en region som trenger flere bein å stå på enn reiseliv og fisk. Høyre mener staten må gå inn i rollen som tilrettelegger for å sikre maksimale ringvirkninger om det åpnes for petroleumsvirksomhet på Nordland 6-7 og Troms 2, og har foreslått et lånefond på 5 milliarder. Fondets formål er å stimulere til infrastrukturutvikling og til kompetanseheving som bygger opp under ny aktivitet i kjølvannet av aktivitet på sokkelen utenfor. Vi må være oss bevisst de miljøutfordringer vi møter lenger nord. Høyre vil derfor satse på en moderne og fremtidsrettet oljevernberedskap tilpasset vær og klima i nord. Et løft for oljevernet vil dessuten også bety skjerpet beredskap i tilfelle skipsforlis, som per i dag er den reelle og største miljøtrusselen. Regjeringen peker på nordområdene som regjeringens strategiske interesseområde og har bygd opp høye forventninger hos befolkning, leverandørindustri og andre næringsinteresser i nord. Men i dag er det et sannhetens øyeblikk, der mange skuffer må innse at de ble vinket av i siste sving og like før målpassering.